Er startvognen for lengst i bevegelse til det første av 15 løp her på Vare Orkla Arena i kveld. Vi innleder med et treårsløp for Kaldblods hester, 8 hester bak bilen. Stor favoritt, nummer 8 BB Paveflaks og Dagsveinung Dalen til ca. 1,3 i vinnerodds. En del betrodd er også 3 Smedsjur og 6 General Japp, og vi har 100 meter igjen til start. Vi er i gang med første løp. Det er galopp innledningsvis for 1 Pavi Erkel og 6 General Japp. Galopperer også 4 Vildino. Godt i gang ytterst i banen. Storfavoritten 8 BB Paveflaks. Innvendig nummer 3 Smedsjur, som har tatt teten innledningsvis. Men nå er nummer 8 BB Paveflaks i tet for Dag Sveinung Dalen. Først i annet spor har vi da nummer 7 Mynte Racer Ekorn og Sverre Skrugstad, med som fjerde hest på innerspor 2 Arona. Så er det et par lengder ned til 5 Kringlers Loke. Nummer 8 BB Paveflaks i tet foran 7 Mynte Racer Ekorn, som er utvendig. Ledryggen på 3 Smedsjur. Farten første 500 meter var pene 31,7. 3 Smedsjur i ledryggen, har bak seg en 2 Arona. Tilbaketrukket annen utvendig på 5 Kringlers Loke, har bak seg en 4 Vildino og 6 General Japp. Det er disse som danner feltet i innledningsløpet. 7 Mynte Racer Ekorn framme ved 8 BB Paveflaks og sørger for at tempo holdes oppe. 1000-meteren passert på 31,7 også den, så her har vi hatt et veldig jevnt tempo. Runden igjen med nummer 8 BB Paveflaks. Ubeseiret i sine 4 starter så langt, så får vi se om han er noen som utfordrer den i dag. Ny galopp bak i feltet for 4 Vildino. Gjennom neste siste sving og snart ut på siste bortre langside med nummer 8 BB Paveflaks til John Mogseth fra Storås, som er ute etter stolpe i raden. 7 Mynte Racer Ekorn og Sverre Skrugstad har ikke tenkt å gi bort dette løpet, er fortsatt med i kampen. Og 1500 meter er passert på 32 blank. Det blir nok litt mer fart på forestillingen ettersom vi kommer nedover mot siste sving, vil jeg tro. 8 BB Paveflaks med 7 Mynte Racer Ekorn utvendig. 5 Kringlers Loke ut i tredje spor nå for Veronica Bugge. Har med seg nummer 6 General Japp. Innvendig så sliter nummer 3 Smedsjur med å henge på lederhesten, som fortsatt er 8 BB Paveflaks, som nå åpner opp 2-3 lengder ned til de øvrige. Nå har Dag Sveinung Dalen bedt ham om å ta i litt mer, og da kommer han i soleklar ledelse inn på oppløpet 8 BB Paveflaks. Men konkurrentene har ikke gitt opp håpet helt ennå. 7 Mynte Racer Ekorn forsøker å komme tilbake. Ut midt i banen har vi 5 Kringlers Loke. Men Dalen sitter helt rolig bak 8 BB Paveflaks, som tar sin femte strake seier for John Mogseth og Dag Sveinung Dalen. Vinner foran 7 Mynte Racer Ekorn, og så var det muligens 3 Smedsjur på tredje. Baby born a Birkin, she's been telling me all night long. Gasoline and groceries, the list goes on.
Kjersti Mogseth på vei inn I restauranten for å ta imot heder og ære BB Paveflaks stolpe I rad. Ja, og det tror jeg aldri vi har haft på noen gang før. Så det kjempestas. Vi har ikke hatt så mye ellers heller, da, for vi har litt gallopesta, men vi fikk det I dag. Woohoo! Hvordan var det med nervene på forkant? For det skjønner meg, det stolpe I rad, det var jo et mål. Ja, det jo et mål, men samtidig det mye viktigere at testen fungerer, og at den går et godt løp, og at den fungerer I banen. Den jo bare tre år, så har ikke gått med en fem løp, så det viktigste at den fungerer. Og bak startvognbilen, han har ikke gått før, vi har prøvd det bare en gang før, I trening, så det var viktigst at den klarte å fungere der. Det gikk kjempebra I dag. Ja, vi var veldig godt fornøyd med den. Og veien videre, planer nå I høst? Ja, neste mandag, 22. Så ferdig til Dannero på kriteriekval I Sverige. Så får vi se om vi klarer. Gratulerer og masse lykke til. Tusen takk. Kjersti Mogseth, BB Paveflaks.